I dag skal jeg lage hodekår, og i Norge vi rådet å spise 5 om dagen. Det betyr frukt og grønnsaker per dag. Først deler jeg hodekåren. Jeg skal bruke bare halvparten, fordi at det veldig mye. Det tett pakket. Man skjærer hodekår i strimler. Ikke så veldig tynn, men tynn nok. Her ser dere hvordan jeg skjærer. Ikke så veldig tynn. Nå jeg ferdig. Og da tar jeg alt i en bolle. I tillegg til hodekår så kan jeg blande med andre ting. Og jeg har tenkt å blande med vårløk. Og her skjærer jeg også vårløk i tynne skiver. Disse kan du skjære så tynne som du vil. Når dette ferdig, så blander du sammen med hodekål. Her blander jeg med litt salt, en halv teskje salt. Og så tar jeg paprika. Her har jeg brukt røkt paprika. Og så har jeg 2 teskje med hvetemel. Det kommer an på hvor mye du skal bruke. Og så tar jeg 2 pisket egg. Du bare pisker lett. Og så heller du inn. Og fordi jeg ikke skal bruke så mye egg, så bruker jeg også litt melk, 1 desiliter melk. Så i tillegg har jeg revet gulrot. Du kan ha enda mer gulrot hvis du vil, men jeg har 2 små gulrøtter. Bland alt godt, så at du får hele blandingen veldig godt blandet. Dere ser, på grunn av kålrot, så må man passe på. Gulrøtter, fordi de er revet, de er mye lettere å komme inn. Men her må vi passe på at alt blandes godt. Dette ser bra ut. Og da skal vi snart begynne å steke. Det ligner en kake når den er ferdig, så det ser veldig godt ut. Først skal vi ha 1 spiseskje med olje. Spre oljen på stekepannen, så at den dekker hele stekepannen. Når stekepannen er varm nok, så skal vi begynne å steke. Ja, nå heller vi hele blandingen på stekepannen. Og man passer på at du får alt spredt jevnt. Ja. Så begynner vi å trykke på grønnsakene, så at alt er jevnt. Ja. Nesten ferdig.
Ja. Nå. Når det gjort, så steker vi i 5 minutter. Dekk med låg. Etter 5 minutter, så snur vi den hodekålkake. Eller pai da. Og da ser dere at man må være veldig forsiktig. Og så setter vi tilbake. På den andre siden, så kan man ta sånn cirka 3 minutter. Fordi at vi skal ikke at det skal være myk. Den skal være knasende. Da ser dere, her er den ferdig. Og nå skal vi sette den på serveringsfat. Pass på at den sitter godt på fatet. Ja, det var greit. Nå kan man sette på bordet for å servere. Men vi skal smake på den først. Og da skjærer vi. Dere ser jeg bruker kakespade. For å servere den. Selvfølgelig kan du bruke det du har hjemme. Men jeg synes det er like greit å bruke kakespade. Der. Ja. Nå skal vi smake på den. Den skal serveres varm. Det er alltid lurt å servere grønnsakene med en gang de er ferdige. Fordi at de kan miste noen vitaminer. Og det har vi ikke lyst til. Nå skal jeg smake. Den er utrolig god. Velbekommen.